President, mitt spørsmål går til arbeids- og inkluderingsministeren. Den forrige regjeringen og Fremskrittspartiet ble i februar i år enige om å innføre opptjening i offentlig tjenestepensjon fra første krone fra og med 1. januar 2023. Dette er et viktig grep fordi en elementær del av pensjonsreformen det er at arbeid skal lønne seg også når pensjonen beregnes. Høyre har i utgangspunktet ment at dette var noe som partene selv burde ha forhandlet seg imellom, fordi det er nettopp en stor kostnad for en av partene, arbeidsgiversiden. Likevel så vi at dette var noe som partene ikke klarte å finne frem til løsninger på, og dermed gikk de fire ikke-sosialistiske partiene sammen om å innføre dette, men med noen ekstra hensyn til arbeidsgiverne som trenger tid til å tilpasse seg reglene. Derfor sa det daværende stortingsflertallet også at man må vurdere midlertidige kompenserende tiltak overfor arbeidsgiverne. I valgkampen så stilte LO spørsmål til alle partiene, og et av spørsmålene var om man ville innføre opptjening av tjenestepensjon fra første krone fra 1. januar 2022. Både Arbeiderpartiet og Senterpartiet svarte ja på dette spørsmålet i undersøkelsen. Mandag kom altså regjeringens tilleggsproposisjon, hvor det varsles at dette kommer på plass senere. På spørsmål fra pressen om hvorfor det ikke lå i tilleggsproposisjonen, så svarte finansminister Vedum at for så store endringer trenger man mer tid. Endringen har en relativt stor kostnad for arbeidsgiverne, men ikke for staten. Altså er ikke dette nødvendigvis noe som må finnes rom til i budsjettene. Mener statsråden at regjeringspartiene har ført velgerne bak lyset ved å svare ja på LO sitt spørsmål? Statsråd Hadia Tajik. God president, i Hurdalsplattformen er vi veldig tydelige på at dette er en endring som vi ønsker å gjennomføre. Vi sier også tydelig at dette skal gjennomføres så snart det er praktisk mulig. Og vi har selvfølgelig sett nærmere på hvor raskt det vil være mulig å gjennomføre pensjon fra første krone. Og sånn som situasjonen i dag er, så ligger det altså et lovforslag til behandling i dette spørsmålet i Stortinget. Og det er vanskelig å se for seg at det lar seg gjennomføre raskere enn 1.1.2023. Når forslaget blir vedtatt, så vil nok også bedriftene trenge noe tid på å gjøre de endringene som skal til for at det skal være klart til gjennomføring i 2023. Så er det ingen tvil om at Arbeiderpartiet hele veien har vært opptatt av å få gjennomført denne saken. Det har vi vært i flere omganger i opposisjon. Vi har drevet frem det nødvendige vedtaket på Stortinget mens vi satt i opposisjon for at det skulle være mulig å gjennomføre pensjon fra første krone allerede i 2023. Og det er også noe av bakteppet for at dette i det hele tatt skal kunne være mulig. Det har ikke vært prioritert fra den forrige regjeringen sin side, uten det påtrykket som Arbeiderpartiet i opposisjon, sammen med andre partier, var med på å danne. Asheim. President, det som egentlig var mitt spørsmål til statsråden, var om man opplever at man har ført LO-medlemmene og velgerne bak lyset ved å svare med skråsikkerhet at dette kan innføres fra 1. januar 2022. Og grunnen til det er at alle de forbehold som statsråden nå tar på talerstolen, er jo de samme forbehold som den tidligere statsministeren og statsrådene tok i den forrige regjeringen. Nemlig at det er mer komplisert enn å bare innføre det fra 1. januar 2022. Og Arbeiderpartiets daværende arbeidspolitiske talskvinne, nå parlamentarisk leder Rigmor Aasrud, uttalte at hun ikke kunne forstå hvorfor man måtte vente til 1. januar 2023. Så mitt spørsmål er egentlig, har man ført LO-medlemmene bak lyset? Og hva er det man har innsett nå som man ikke forsto i forrige periode? Statsråd Tajik. God president, det jeg fortsatt ikke forstår er hvorfor Høyre-regjeringen ikke gjennomførte dette mens de faktisk kunne. De satt i regjering i 8 år. De kunne gjennomført pensjon fra første krone på et tidligere tidspunkt. Det har de altså valgt å ikke gjøre. Det gjør at vi i dag er i den situasjonen at det å nå i november signalisere at man skal gjennomføre denne endringen i januar er praktisk vanskelig og knyttet til det at det ligger et lovforslag på Stortinget som strengt tatt må behandles før vi kan ta de neste skrittene. Og jeg mener at representanten Asheim må ta ansvar for at vi er i en situasjon der pensjon fra første krone vanskelig lar seg gjennomføre før 1.1.2023. Asheim. Ja, president, grunnen til at jeg også stiller dette spørsmålet, det er jo at de bedriftene som særlig kommer til å få en økt kostnad ved å innføre opptjening fra første krone, det er de arbeidsintensive bedriftene, for eksempel varehandel, hotell og servering. Dette er jo også de bedriftene som har hatt de største utfordringene under pandemien, som vi nå har lagt bak oss.
Er statsråden da enig med Høyre og den forrige regjeringen i at dette ville være en for stor kostnad for arbeidsgiversiden allerede fra 1. januar 2022 med tanke på den økonomiske situasjonen vi er i? Og ser statsråden at det kan være nødvendig med midlertidig kompenserende tiltak om for arbeidsgiverne når dette skal innføres? Statsråd Tajik. Gode president, det er en freidig form for ansvarsforskrivelse fra en representant for en regjering som satt der i 8 år og valgte å ikke gjennomføre dette. Og legge på en regjering som du har sådd i det som er 27 dager, at det ikke har vært mulig å gjennomføre de praktiske endringene som skal til for å innføre pensjon fra første krone allerede i løpet av kort tid. Ansvaret for at dette nå ikke er en realitet i dag, det ber representanten Henrik Asheim og andre som satt i høyre regjeringen. Det som er viktig for oss i dagens regjering er selvfølgelig å få gjennomført pensjonen fra første krone, som er en rettferdig og god ordning, så raskt det er praktisk mulig å gjøre det, sånn som også skriver i Hurdalsplattformen. Når det gjelder kompensasjonsordninger, så er det noe vi må komme tilbake til. Asheim. President, det som er freidig er vel strengt tatt å love en ting før valget med skråsikkerhet, og valget var altså i september, for så ikke gjennomføre det i november. Så derfor så er det altså grunn til å stille spørsmål når man først har vært så skråsikker på at man kan innføre 1. januar 2022 hva som nå har gått opp for de nye regjeringspartiene. Men det som egentlig var mitt konkrete spørsmål, i tillegg til om man da altså har ført LO-medlemmene bak lyset, det er om man er positiv til midlertidige kompenserende tiltak overfor arbeidsgiverne, siden vi vet at det særlig er de bedriftene som har slitt mest under pandemien, som nå også vil få en ekstra kostnad med denne nye ordningen. Statsråd Tajik. Jeg er god president. Midlertidige kompenserende tiltak er noe vi må komme tilbake til. Det jeg er opptatt av er at vi får gjennomført pensjon fra første krone så raskt som mulig, sånn som det også omtales i Hurdalsplattformen, og som det hele tiden har vært viktig for Arbeiderpartiet å få gjennomført, fordi vi var pådrivere for dette her i opposisjon i alle de 8 årene, mens Henrik Asheim og den regjeringen han var en del av, satt i regjering og ikke gjennomførte pensjon fra første krone.